Ja, det var vel egentlig vår direktør også som skulle stå her og vise dere den presentasjonen. Men han opptatt med site improvement plan, så han måtte sende to i stedet for da. Så vi får prøve så godt vi kan. Vi har kalt presentasjonen vår for klimanøytral PVC-produksjon. Hvor ligger utfordringene? Det kommer vi litt tilbake til. Vi vil gjerne presentere litt grann vår selv. Hvor vi holdt på å si kommer fra og hvor vi bor. Innovyn er, som Magnar sa her tidligere, en del av INEOS-konsernet. Og vi har cirka, eller vi har 18 forskjellige produksjonssteder i Europa. Nå ser jeg det kartet ikke kommet med her. Ja, men det betyr ingenting. Og vi innenfor disse 18 stedene så vi ca. 4300 ansatte, hvor vi driver og produserer ca. 40 millioner tonn med forskjellige typer kjemikalier. Men i all hovedsak så det PVC-produksjon. Når det gjelder Innovyn i Grenland, så det sånn at Klor-VCM-fabrikken, eller Klor-fabrikkene og VCM-fabrikken, lokalisert på Rafnes industriområde, mens PVC-produksjonen da foregår på Herøya Industripark. Og knytningen mellom de to produksjonsstedene, den foregår via en tunnel som under Frifjorden. På det dypeste punktet så det ca. 250 meter da, og under overflaten. Vi har også, Rafnes industriområde jo en integrert site, hvor vi sender råvarer og produkter litt til hverandre. Og samtidig så har vi også da en såkalt kjølevannsledning. Vi henter kjølevann oppadent til Nordsjø, som da blir transportert ned til området her. Vi i 2019 så ferdigstilte vi en utvidelse av produksjonen på Rafnes. Både klorfabrikken og VCM-fabrikken ble utvidet, sånn at de tallene som du ser på høyre side, de oppdaterte med sånn som det per i dag. Vi bruker relativt mye salt, 550 000 tonn. Vi bruker mye energi, 1,3 terawatt-timer per år, og ganske så mye brenngass. I tillegg så produserer vi da de tallene rundt VCM og klor og lut, og relativt mye hydrogen som vi bruker som brenngass i våre krekkerovner. Skal prøve å fortelle kort prosessen vår. Det sånn at for å produsere VCM så må vi ha etylen fra INEOS Rafnes, og sammen med elektrolyse av salt og vann så produserer vi klor. I tillegg til, som jeg sier, relativt mye hydrogen og natriumhydroksid som luta av veldig høy kvalitet. Den VCM-en som vi har produsert, den sender vi under fjorden, som sagt, og over til PVC-fabrikken, som produserer polyvinylklorid via autoklaver, som en batch-prosess. Og så den egentlig tørka og sila og
og leverte da ut til masse forskjellige kunder. Så takk skal du ha. Da skal jeg si litt mer om produktene våre og hvordan vi jobber i hele verdikjeden for å forbedre klima- og miljøfotavtrykket vårt. Vi er vant til å fortelle om våre samfunnsnyttige produkter. I år, så 2020 er et spesielt år, og vi har blitt vant til å snakke om samfunnskritiske produkter i tillegg. Og det som eksempel har tatt fram at PVC faktisk står for 40% av plastartiklene på sykehusene. PVC er viktig innenfor kritisk infrastruktur som vannforsyning og strømforsyning. Lut brukes også, som et av de store biproduktene våre, brukes i vannforsyningen og for eksempel innenfor farmasøytisk industri ved produksjon av legemidler. Men det store bildet for PVC, som på den streken her, det at PVC brukes innenfor bygg og anlegg først og fremst. Og der skiller vi oss veldig fra de andre store plastene. Og PVC og bygg og anlegg, det jo produkter som skal mente vare lenge, gjerne 10 år og til og med århundrer. Over 70% av PVC-en vi lager går til produkter som skal vare lenge. Bare noen eksempler. Vinyl er lik PVC, så vinylplate, vinyltapet og alt det jo selvfølgelig PVC. Mye innenfor bygg og anlegg, profiler, rør, presenninger, men også andre produkter. Litt om vår verdikjede. PVC-industrien har spesielt de siste 20 årene jobbet veldig tett i hele verdikjeden for å forbedre fotavtrykk på miljø og klima. Og vår virksomhet her i Grena markert med den lilla fargen innom byen, klor, PVC. Og den biten står faktisk bare for 15% av karbonfotavtrykket til et PVC-produkt. Så vi jobber i hele verdikjeden for å få økt bærekraft. Det som har jobbet med mest de siste 20 årene er det som er mekanisk gjenvinning. Og der har vi kommet langt. Skal jeg vise litt resultater etterpå. Og faktisk, PVC egner seg helt suverent for å materialgjenvinne. Vi har testet at vi kan resirkulere PVC opp til 10 ganger og fremdeles tilfredsstille kvalitetskravene. Men ikke alt kan mekanisk resirkuleres, så i de årene som kommer så vil det bli jobbet mye med kjemisk resirkulering som også er en del av fremtiden. Det vi mangler på å få full karbonneutralitet i verdikjeden, det jo på råstoffsiden for å få fornybare råstoffer. Nå det sånn at PVC består 57% fra klor, som får du fra salt, og som en tilnærmet utømmelig ressurs. Men vi har altså 43% fra ikke fornybart fossilt råstoff. Og der kom Innovyn med en verdensnyhet i fjor høst, med et produkt som heter Biovyn, hvor vi tar et stort steg i riktig retning. Og da har jeg en liten filmsnutt på 3 minutter som jeg skal vise. Biovyn, it's a world first. It's a new generation of PVC. It substitutes 100% of fossil feedstock by a renewable feedstock not competing with the food chain. Biovyn decouples PVC production from the conventional use of virgin fossil feedstocks. PVC is a highly sustainable product. It is durable and used in long lifetime application, up to 100 years, such as pipe and window frame.
PVC is essential for modern life today. PVC is also recyclable and widely recycled. So PVC has strong environmental benefit, and BioVin pushes sustainability even further. BioVin is certified by RSP. They are a world-recognized certification authority who sets standards for sustainability. They certify that BioVin gives greenhouse gas savings of over 90% compared to conventionally produced PVC. Straks tilbake på presentasjonen. Så da, det her da en viktig brikke for å kunne nå målet om karbonnøytral verdikjede. BioVin I første rekke nå blir produsert I vår innovinsfabrikk I Tyskland. Og faktisk I går så kom det pressemelding om at vår fabrikk I Belgia også sertifisert nå for å produsere BioVin. Og jeg håper at Norge står på planen om ikke alt for lenge. Bare for å gjenta hovedbudskapet, da, så CO2-fotavtrykket til PVC I et europeisk snitt tradisjonelt underkant av 2 kilo per kiloprodukt. Den fabrikken I Tyskland ligger litt lavere tradisjonelt, og så ser vi da forbedringen med å produsere BioVin da. Som per nå små volymer, men det en del av fremtiden, som vi veldig glad for. Veldig kort bare tilbake til det jeg snakket om materialgjenvinning, så for der det at PVC-industrien har jobbet mest disse 20 årene. Startet jo på 2000 omtrent på null, og I fjor så nådde vi nesten 800 000 tonn materialgjenvinn PVC I Europa. Og det faktisk cirka 20% av det som genereres av PVC-avfall. Så det vi ganske stolte av. Frem til 2030 så målsetningen å nå 1 million tonn resirkulert PVC per år. Da skal Tore få avslutte litt om litt lokale forhold. Vær så god, Tore. Takk. Ja vel, da kommer vi tilbake igjen til det vi egentlig startet med, klimanøytral PVC-produksjon I Grenland. Hvor ligger utfordringene? Produksjonen av klor, den har ingen direkte CO2-utslipp. Den bruker bare fornybar energi, så produksjonen hos oss den har et veldig lavt karbonfotavtrykk. Den har faktisk det laveste fotavtrykket I hele Innovin. Produksjonen av PVC på Herøya har heller ingen direkte CO2-utslipp. Bruk av fornybar energi. Og vi også får levert av damp fra Yara, såkalt overskuddsdamp. Også et lavt karbonfotavtrykk ligger mellom en...
7-8, ja, noe sånt. Når det gjelder produksjon av WCM, så har vi et CO2-utslipp som er årlig regnet til rundt 90 000 tonn. Og hovedkilden er bruk av brenngass for å fyre de krekkerovnene. Og vi har i denne Site Improvement-planen satt opp dette her med elektrifisering av prosesser som i dag benytter seg av termisk energi. I tillegg til det så er det det med karbonfangst og lagring. Så vi er veldig, vi heier litt på Norcem vi også, for å se hva som kommer til å komme ut av det på sikt. Så som en konklusjon, eller en liten oppsummering, dagens utslipp av CO2, det reduseres både ved kontinuerlig energieffektivisering. Vi ferdigstilte en ny prosessenhet nå i 2019 som produserer EDC, som er veldig energisparende. Så det er en del av det. Elektrifisering av utstyrsenheter krever en elkraftpris, og det er et veldig viktig element som ligger i området eller er lavere enn termisk energi. Så dette er tiltak som kan redusere utslippene med ca. 80%. Og når det gjelder den elkraftprisen, så er jo dette her med prisen i seg selv, nettleie og CO2-kompensasjonen, som er utrolig viktig for oss. Ja. Og så er det et annet element også, og det er vi konkurrerer med andre produksjonssteder i Innovin for å finansiere gode miljøprosjekter. Og hvis vi da har konkurransedyktige rammebetingelser, så gir det kanskje vårt et fortrinn ved at vi kan starte opp med sånne prosjekter i Grenland. Det var i grunn det vi hadde. Yes. Og da sier jeg tusen takk. Ikke minst for at dere var så disiplinerte på tid. Det er nydelig.